Ja. Da er vi direkte inne fra Flå. Det er ettermiddagen. Første påskedag. Og som man ser, så er det lite trafikk. Det er lite folk ute. Det er jo en nasjonal høytidsdag, så man kan ikke vente de helt store utskeielsene i denne påsken her. Sola har blitt borte bak en sky, og det blåser som Jeg hadde egentlig tenkt jeg skulle sende live, men YouTube har da endra noen spesifikasjoner, sånn at min kanal den var ikke lenger aktivisert for livesending med mobil, av en eller annen grunn. Den var ikke kvalifisert, heter det. Ja. Men vi kan jo sitte her og kjøre en lite opptak, og så legge det ut på YouTube. Det er jo ingen veldig stor forskjell, bortsett fra at det ikke blir live, da. Det er jo litt irriterende, faktisk. Men i disse koronatider så er det jo så mye, mye som har endra seg på nett. Ser lengst der oppe i fjellheimen, så er da sola fortsatt så vidt framme. Det er i ferd med å skye helt til. Flaggene vaier i vind. Ikke det at jeg har sjekka hvorfor det flagres i dag, men det er vel sikkert en eller annen nasjonal høytidsdag. Kan jo være bare at det er første påskedag, men eller en eller annen kongelig bursdag. Det skal man jo, kan man jo ikke si når man ikke følger så godt med på. Men det flagges i hvert fall med det norske flagg, som vaier ganske friskt i vinden. Det ser jo faktisk ut som det er bare menighetshuset som det flagres. Ikke på aldersheimen som ligger bak meg her, men som dere ikke ser. Men så det er i hvert fall Det er sannsynligvis ingen kongelig bursdag. Da er det nok bare at det er første påskedag. Vi ser en og annen bil lunker jo forbi. Sannsynligvis lokale helter. Vil jeg tro og håpe. Det er jo fortsatt hytteforbud til over påske. Så sånn er nå det. Ikke kommet noen nye nye retningslinjer på hvordan samfunnet skal gjenåpnes etter påske. Eller det blir jo en stund etter påske også, faktisk. Så ja. Men det er fortsatt grei temperatur, selv om det blåser litt friskt i kasta her. Det er sånn et kast med vind. Men nå skal jeg legge på, eller avslutte denne
direktesendinga, sånn at det blir opptak til direktesending. Ja. Ja. Goodbye.